Nå har det blitt mandag 13.10, og jeg sitter på Solasfjellet. Så jeg tar turen her på Rivedal faktisk, og krysser på sørøstsiden av Vardenova, så gått ned dalen der, og øverst i Stordalen. Så her er en fantastisk dag. Nok en utrolig flott oktoberdag. Stordalsfjellet er jo egentlig en sånn utgående fjelltrimpost, og så jeg skal flytte boksen som ligger her da. Her er jo boksen der, den skal på Vardenova. Vardenova ser vi ut der ute da. Jeg kom opp på venstre side der. Så nå skal jeg ut etter egentlig samme veien da, men opp på toppen da. Der var ikke jeg i sted. Der ligger Portafjellet borte. Ser jeg akkurat en bit i Skålefjell i Stongfjorden ut. Store heier utenfor på Understøheia bakest der. Og så har vi da Portafjell igjen på nordsiden, altså Pukkland her da. Det går det fint der oppe, altså. Utrolig fint. Vi er på Førdefjordsiden igjen. Vi ser vel utover mot Øvring der. Håstein litt i skodde ute. Ligger det skodde inn i blatt? Nei, etter Nipa ligger det ikke nå. Nå ligger det i leien og ja, litt frem på kringlag. Hele berget ligger skoddefritt inn. Ja, kanonflott. Nydelig. Nå har vi smelt fint hver hele veka, så da er det bare å nyte det med en kan. Her kommer fort regn igjen. Ok. Nei, men ha en fin vek, alle. Hei.